Men til deg, Ole Kristian Ellestad, du er professor, og det er altså, du er enda større mindretall. En av fem, kanskje, av de spurte i undersøkelsen tror at det er menneskeskap. Nå har jeg ventet lenge med deg, helt bevisst, sånn at ikke vi skal komme i den situasjonen at vi bare diskuterer det her i kveld. Men du hører altså til et bitte lite mindretall av vitenskapsmenn som bestrider FNs klimapanel. Hvorfor holder du på med det? Ja, jeg begynner med å bestride din karakteristikk av et bittelite mindretall. Jeg er en del av en internasjonal vitenskapelig skoleretning som har mest tro på naturlige variasjoner. Det som jorda har hatt i milliarder av år, millioner av år, og som faktisk også er tilstedeværende i, la oss si, de siste 150 årene. Og bare en sånn enkel liten sak som var... Vi har hatt oppvarming nå de siste 400 årene, da, ifølge FNs klimapanel, og det deler jeg jo. Men var den lille istiden en normal situasjon? Du må ikke spørre meg. Nei, men jeg tror faktisk at det norske folk er overbevist om at det var det ikke. Og hvor er normal situasjonen? Og så må man jo ta utgangspunkt i, altså det må være fantastisk å være politiker i Norge, hvor man kan ta dette utgangspunktet med at, nei, science is settled, vitenskapen har bare en konklusjon. Den har ikke det. IPCC selv i 2007-rapporten, altså FNs klimapanel, de sa at det er svært sannsynlig at mer enn 50% er menneskeskapt. I dag har vi hatt en debatt om at alt er menneskeskapt av det vi ser. Vi er opptatt av CO2. Nå har han krysset altså 400 parts per million. Vi bare minner om at naturen ikke er så opptatt av rundetall, så om det var 390 eller 410 spiller liten rolle. Vi er ikke opptatt av at temperaturen har flatet ut. Og da er vi jo ved det som Amundsen nevnte, at også i evalueringen av norsk klimaforskning, så savner man fokus på naturlige klimavariasjoner. Amerikanerne har startet også sitt eget program. Men det viser denne temperaturutflatingen, som ifølge klimapanelets hoffleverandør av temperaturdata, skal være ikke bare i disse 16 årene, men i 5 år til, det er at disse modellene, som er helt sentrale i konklusjonene til FNs klimapanel, de feiler år for år. For de menneskelige utslippene er større, temperaturen er flat. Det viser nettopp det som de nyere klimamodellene tar opp. Betydningen av CO2 er overdrevet. Og det ser vi at når temperaturen stiger, så kommer CO2 etter. Ikke før. Det er ikke den som styrer. Men det som er enda viktigere, det er at når CO2-konsentrasjonen er kommet opp, så går temperaturen ned. Den Al Gore vulgærpedagogikken som gikk inn for 10 år siden, den er feil. Og den har man altså tatt opp etter hvert. Og for ett år siden så kom det en klimarapport fra... Vi må stoppe der nå. Jo, man bare ta veldig kort på denne. Ja, det må være kort. FNs klimapanel konkluderte at ekstreme effekter de neste 20-30 årene vil bli dominert av naturlige variasjoner. FNs klimapanel representerer ikke verdens ledende vitenskapsmenn.